Hei og velkommen til Gyldendal. Jeg heter Anette, og i dag så skal dere få høre om en helt ny bok. Og denne boka her er det veldig mange som har gledet seg til at skulle komme. Det er nemlig oppfølgeren til denne her som heter Beiste og Bettina. Nemlig Beiste og Bettina 2. Beiste tar hevn. Disse bøkene de er skrevet av forfatter Jack Meggitt Phillips. Her ser dere han. Han er fra England, og han sier at han skriver disse bøkene fordi han har lyst til å ha litt gøy mens han skriver. Første boka handler om Ebenezer Tweezer, en ungdommelig 511-åring som har et beist på loftet. Og det beistet det er veldig grådig og spiser alt mulig rart. Og Ebenezer må mate beistet med kaktuser, kronjuveler, apekatter og til og med katta si. Og til gjengjeld så spyr beistet ut gaver til Ebenezer og en ungdomseliksir som gjør at Ebenezer ikke blir eldre. Men beistet blir grådigere og grådigere, og til slutt så har det lyst til å smake på et barn. Og da drar Ebenezer til det lokale barnehjemmet, hvor han møter den ufyselige og rampete Bettina. Og hun skal snart bli spist. I bok nummer to så går vi litt tilbake i tid. Til da Ebenezer bare var 11 år gammel, og han møtte beistet. Nå skal jeg lese litt fra første kapittel, Den bestialske begynnelsen. Da Ebenezer Tweezer var 11 år gammel, var verden mye yngre. I stedet for biler var det hester med kjerre i gatene. I stedet for telefoner og datamaskiner kommuniserte folk ved hjelp av brev og roping de håpet ble hørt. Elektrisitet var bare et merkelig ord, og hvis du ville lese en bok på sengen, måtte du sørge for å ha en omfattende samling stearinlys. Kort sagt var det en heller begredelig tid å leve på. Og for stakkars Ebenezer var det ekstra begredelig fordi han var et uhyre upopulært barn. Nøyaktig hva som gjorde han så upopulær er ikke godt å si. Det kan ha vært det selvtilfredse uttrykket han hadde i ansiktet, eller kanskje de prangende klærne han alltid gikk med, fulle av rysjer og fargerike mønstre. Det som var sikkert var at andre barn ikke hadde mye til overs for unge Ebenezer. Han ble aldri invitert til festligheter, gjøglerturneringer eller teaterutflukter. Nabolagets bølle, Nicholas Nickel, jaget ofte Ebenezer hjem mens han kastet steiner i bakhodet hans. En dag da Ebenezer prøvde å løpe fra Nicholas, spurte han over et jorde og tråkket i noe seigt. Han stoppet og kikket under skoen sin og oppdaget at det seige var en grå kladas på størrelse med en meitemark. Med tre svarte øyne, to svarte tunger og en siklende munn. «Hjelp meg!» sa den seige greia da Ebenezer skrapte den av skosålen. «Jeg beklager så meget at jeg tråkket på deg!» Da Ebenezer så på den seige greia han hadde i hånda, skjønte han at dette var noe helt enestående. I noen sekunder sto han bare der og stirret på den, men så tok han seg sammen og sa høflig, «Jeg heter Ebenezer, og jeg er et beist. Hvis jeg ikke får noe å spise snart, kommer jeg til å forsvinne helt. Hjelp meg, vær så snill!» Ebenezer hadde aldri opplevd at noen trengte ham før. Stort sett følte han seg bare i veien, spesielt for moren sin. Han grep muligheten og ga beistet noen håndfuller med gress og tusenfryd. «Det er snilt av deg, men dette er ikke den hjelpen jeg trenger.» Ebenezer kastet et blikk bak seg igjen, og nå var Nicholas nesten på steinkastavstand. Han løp et stykke videre og plukket noen bjørnebær fra en busk ute på jordet. «Godt forsøk», sa beistet gjennom de bitte små sammenbitte hoggtennene. «Men dette er ikke akkurat et komplett måltid det heller vel. Det må da være noe i nærheten som har... puls.» Ebenezer så seg fort rundt, men det eneste levende han kunne se var en edderkopp.
Beistet slukte edderkoppen i et jafs. Et siklende smil bredte seg i ansiktet på det, og den lille kroppen vokste seg litt større. Bra jobbet! Jeg vil ha mer! Heldigvis for Ebenezer fløy en sommerfugl tilfeldigvis forbi. Uheldigvis for sommerfuglen, Ebenezer ga den til beistet. Det siklende smilet til beistet ble bredere, og kroppen vokste enda litt mer. Flink gutt! Snart er jeg i toppform igjen, skal du se! Ebenezer var glad for å kunne gjøre denne merkelige skapningen fornøyd, men gleden ble brått avbrutt av en stein som kom seilende gjennom luften og smalt inn i skulderen hans slik at rysjeskjorten revnet. Det nytter ikke å stikke av nå, Ebenezer fiser, sa Nicholas Nickel. Instinktivt la Ebenezer den andre hånda over beistet, slik at Nicholas ikke skulle treffe det. Gratulerer, du har vunnet, sa Ebenezer, og prøvde å snakke med et lett og kameratslig tonefall. Er det min tur til å jage deg nå? Dette er ikke en lek, din venneløse fiser, sa Nicholas. Han kastet en stein som laget en fæl flekk på skjorten hans. Au! Sa Ebenezer og gned seg på magen med den hånda han hadde brukt til å beskytte beistet. Var det der? Spurte Nicholas. Beistet vred sint på seg i hånda hans. Hvordan våger du å behandle tjeneren min på denne måten? Vet du ikke hvem jeg er? Har du en meitemark som kjæledyr? Så perfekt for en fiser, Ebenezer! Nå får det være nok! Beistet lukket de tre svarte øynene og knep igjen den siklende munnen. Det begynte å vugge kladdasen av en kropp fra side til side, mens det brummet lavt. Så åpnet det plutselig øynene igjen, åpnet munnen på vidt gap og spydde ut en ildkule. Nicholas hylte og dukket for å unngå flammene. Milde himmel, jeg beklager så... begynte Ebenezer, men så la han merke til hvordan Nicholas så på ham. Det var frykt i øynene hans nå, og den frykten var til forveksling lik respekt. Kast meg på han hvis du vil se noe morsomt, hvisket beistet. Ebenezer hadde aldri før vært den som kastet noe i denne leken, og han hadde lyst til å prøve. Så han kastet beistet på Nicholas. På vei gjennom luften brummet beistet og gynget på kroppen igjen, og plutselig spydde det opp en sky av kløpulver. Ebenezer lo mens Nicholas skrek og klødde. Beistet satt nå på skulderen til Nicholas og snudde seg mot Ebenezer. De tre øynene lyste av hevnlyst. Følg med nå! Jeg skal smelte dette barnet til en pytt. Det er min måte å vise takknemlighet på. Guri malla, nei, ikke gjør det! Jeg vil ikke at noen skal bli pyttet for min skyld, sa Ebenezer. Men innerst inne lurte han likevel på hvordan Nicholas ville se ut som pytt. Han gikk sakte bort til ham, og for første gang i sitt liv følte han at han hadde makt over et annet menneske. La meg gå, vær så snill! Tryglet Nicholas. Nei, nei, nei. Det er ikke sånn denne leken er. Du hører jo aldri på meg når jeg ber deg om å slutte å kaste ting. Er ikke det en del av moroa, da? Vær så snill, jeg gjør hva som helst, hikstet Nicholas. Bare få den tingen vekk fra meg! Hva som helst? Sa Ebenezer. Hvis du virkelig mener det, da vil jeg at vi skal være venner. Ja, og så må du få de andre barna til å invitere meg til alt av festligheter og turneringer. Nicholas nikket og skalv sånn at det så ut som at hodet hans holdt på å falle. Ebenezer smilte, men denne gangen var det ikke et svagt smil. Han løftet beistet ned fra skulderen til Nicholas og sa, Nå kan du gå. Nico fis! Nicholas lo ikke av den lille spøken da han løp av gårde, men det gjorde ingenting, for beistet lo for dem begge. Ebenezer fortsatte videre hjemover med beistet i hånda. Nå og da stanset han for å plukke opp ting som beistet kunne spise. Meitemarker, insekter og alt mulig annet han kunne komme på. Da de var fremme ved kjøkkeninngangen, var beistet på størrelse med en tennisball. Ingen har gjort noe sånt for meg før.
Moren min pleier bare å si at alt blir bedre så snart jeg slutter å være så irriterende. Vil du at jeg skal smelte moren din til en pytt for deg? Nei, på ingen måte. Og du må slutte å true med å pytte folk, sa Ebenezer. Han så bedrøvet ned på skjorten sin, som hadde revnet og var full av gjørme. Men hvis du har noe jeg kan reparere klærne mine med, hadde jeg blitt veldig takknemlig. Hvorfor reparere noe som er ødelagt, når du kan få noe splitter nytt i stedet for? Sa beistet med et siklende glis. Det vugget på kroppen og brommet og spydde opp en skjorte med gullknapper laget av det vakreste stoff. Dette er det peneste oppkastet jeg noen gang har sett, sa Ebenezer. Du vil vel bli hos meg? Jeg tror vi to kan bli et ypperlig team. Ja, jeg tror at vi to kommer til å bli veldig gode venner. Og ikke vær redd. Jeg lover at du aldri, aldri kommer til å bli kvitt meg.